Svart. Ta Batman. Den er svart. Jeg skal være Manu. Den er svart. Bak. Nice. Herlig, Anders. Ja, det har vært. Han skal være Arsenal, og jeg skal være sikkert Manu. Men dere har hørt, skal slå på han til Manu. Og så for å si det, sånn, ja, taperen skal ta kanel i munnen, og vinneren skal, vi kan velge. Vinneren kan velge om han har lyst til å gjøre det. Ja, for faen. Jeg tror mest sannsynlig jeg vinner. Jeg er så dårlig FIFA som mulig. Men jeg har mer kontroll på knappen og sånn. Han har litt bedre skills da, mot han. Åh, dagen tredje drøft da. Nei, borte drøft da. Så la det, så jeg skal ut med skjønner. Åh, workout, ja. Jeg skal ha har du det på? Schweinsteiger. Du har det på, norsk, mann. Yep. Å, fy søren. Jeg skal søren ikke bruke Ivobi. Hva er det som liksom blir behandlet på? Ramsey. Nå ser det. Dere kan skrive i kommentarfeltet hvilket lag vi skal være neste gang. Og en ting til. Dere kan også velge hvilke spill vi kan spille. Vi kan spille, jeg har tre spill på PlayStation 4. Det er da FIFA, Rocket League og Minecraft. Oh!
kjedelig kan. Det var rett og slett så kjedelig. Jeg tror Tyskland... Men så du bare ut Ronaldo sprang, eller? Ja, jeg, det helt sjukt. Jeg tror Tyskland... Jeg tror Tyskland kommer rett og slett av med Portugal. Det var veldig dårlig. Jeg var sjukt. Jeg tenkte jeg kunne skyte, ja, men det... Oi. Kom igjen da, spill bra! Hva faen? Det var ikke det jeg skulle gjøre. Hva var det du skulle da? Jeg skulle trikke... Oi! Ja, oppstå. Åh! Nei! Dags da. Nei. Det er det dummeste jeg har sett. Var det bra spark, Willy? En gang til, en gang til! Det var drit av dårlig. Var det du som gikk av? Nei, det var min. Men da må den velge hvem vi skal slette. Vinnerne. Den, du skal si det hvem vi har. Den beste du har. Seriøst. Åh, nei. Det er Marcello. Ja, Marcello. Ja, Marcello, Victor. Det er den beste jeg har. Ja, det er meg da. Jeg har jo mat da. Er han sur da? Ja, men den... Jeg tror jeg har... Jeg hadde... Det beste jeg hadde... Oi, det er fint meg, eller? Det her bra posisjon for Svensson, ass. Her bra posisjon. Den litt for høy. Dårlig. Den er veldig for høy, da. Nei, det litt. Den ble litt for høy. Den gikk litt for nærmere. Kan du passe opp på den kameraet her? Bare informasjon. Jeg snakker dansk på kongen. Og
Er det da offside? Han virka på offside. Men det var jo ikke offside. Nei. Var det dommeren en lignende han virka for det? Hvorfor sender du til en Manchester United-spiller? Jeg vet dere har samme drakter, men det ikke noe vits jeg sender dere dit. Ball. Fy søren, den der hadde du flaks. Jeg vet. Fader ut, fader. Han bare sto der du skjøt midt på keeperen. Amush. Det var uflaks, rett og slett. Rett og slett uflaks. Nå, mamma. Men ja, det var ikke noe lurt. Nå er det 3 ganger. Så det var meg. Men da må jeg på bakken.
Jeg tror du kommer til å velge å ikke ta kanel, ass. Kanskje. Jeg vet ikke, Hoge. Ikke ert meg, han sier. Skjut sånn, det er det. Du erter meg. Å, herregud, jeg har mistet henne. Du, å! Den var stygg. Den var stygg, det. Ja, han tar det ikke ut av lomma, han tar det ut av brystet sitt, jo. Han tar det ut av brystet sitt. Bare flaks. Nei, det går og sover. Det er jo noe fjernt med kontrollen. Du må trykke på den på riktig, da. Ja, jeg gjør jo det. Nå må du score. Nei. Du må score ikke så visst. Ikke så inn jeg. Jeg skal bare gjøre det lille. Se. Ja. Jeg skal ikke ta panel. Jo. Nei.
pizza. Skal du også ta kanel? Den her kanel? Curry. Kanel ned I drikka. Ja, det Anders. Takk for at du så på da. Lik og abonner og del videoen. Med familie, så ses neste video. Med familie og alt. Venner.